det å få lov til å starte litt i et nytt bygg, det betyr mye når vi driver privat barnehage. Vi har hatt gamle bygg, alle vi barnehagene som flyttet sammen. Ikke spesielt god luft, ikke godt i forhold til støy. Vi har vært og restaurert en del, begynte med å restaurere en del gamle barnehager. Og da har vi hatt en nær dialog med brukerne, hvordan de vil ha en ny barnehage. Og hele veien så har vi vært med og fått påvirket. Når det gjelder tanken bak huset, så var det å samle to barnehager i ett hus. Det å ha muligheten til å samarbeide på en helt annen måte enn hva vi gjorde når vi har bekken som rann imellom. Og det med å føre de to byggene inn under det samme tak. Med ny barnehage. Det har vært kjempespennende. Men vi fikk komme med veldig mye ideer sammen med arkitekt og forslag til hva som på en måte var veldig viktig for oss å ha med. Fungerer veldig, veldig godt. Mm-hmm. Vi er glad i det nye huset. Jeg tror ikke vi har fått noe mye annet enn positive tilbakemeldinger på bygget.